Velkommen tilbake, folkens. Nå skal vi på tur igjen. Blir dere med? Det er bra. Da skal vi opp her og ta ned noen mårfeller. For nå er sesongen over. Og deilig. Det var slitsomt nå i vinter. Mye snø, kaldt. Men, hva er det? Nei. Ikke noe klage på, egentlig. Så nå får vi oppover. Så følg med. Og bli med på tur. Skal vi opp i skaven her. Og så se om det er noe som henger der. For siste gang i år. For denne sesongen. Kom igjen da. Da rusler vi. Nå er du egentlig perfekt fellefangst forhold. Det er gammel skare, så ligger et helt tynt, lite snølag oppå skaren. Så nå ser vi spor. Hvis det har vært noe aktivitet rundt omkring her nå, så ser vi det. Så, men det er alltid sånn slutt av sesongen. Men det nærmer seg varmere tider og sånn da. Deilig. Mer sol. Lengre dager. Og da er det jo sånn at man finner på noe annet å gjøre. Som er like spennende som dette her. Blant annet så vil jo den minke-sesongen, den pågår jo hele året. Og så skal vi ut og dykke snart igjen, rundt påsketider, tenker jeg. Og så er det fiske litt, da. Så det er egentlig bare å følge med videre, altså. For de som er interessert i de tingene der. Så, nei, men du, vi går opp i lenda her. Jeg er gammel mann, vet du, så jeg trenger å puste litt innimellom. Og få i meg litt mer oksygen. Nei, det er fint. Og der er den. Her er det ikke noe. Den skal spennes ned. Men jeg har kamera der borte da. Det er. Det er mye snø på linsene og sånn her. Så vi får se da om det er tatt noen bilder av noen dyr i nærheten her. Men i natt har det ikke vært noe dyr rundt omkring fella her. Ja, vi kan jo skryte av det at vi har jo fått vi har fått en mår i den fella her tidligere da. Så det sto i et annet terreng. Så det har ingenting med fella å gjøre. Det har det med plasseringen å gjøre. Og et annet område. Så nei, men det blir litt greit å ta ned fellene nå, altså. Det gjør det, som jeg sa innledningsvis. Så får vi se om det er noe i dette kameraet der borte, da. Men jeg har to til litt lenger opp her. En syningsfelle. Skal vi se. Tre feller. En, to, tre feller til har jeg. Ja, to syningsfeller og en Belail 120. Så nei, men det er like spennende. Nei, jeg tar denne, så går vi videre. Så bli med, folkens. Ja da, jeg har kommet over noen spor her. Det er bra det da, at det er litt liv i skaven her. Ser du? Dette er det er revespor. Som har ruslet bortover her. Den går jo lett ennå da. Oppå skaren her. Det er ikke så tunge dyr i det. Den er ganske svær da. Jeg ser det. Så. Nei, men jeg har lyst til å se på mårspor også, ja. Se om han har lurt meg. Den måren som er igjen i distriktet her, i området her. Har lurt meg. Og kødda med meg hele sesongen. Neida, men kanskje han henger oppi her den da. Men du, vi går videre. Nå skal vi være i nærheten av
av felle nummer to, en syningsfelle som skal være midt i dette tråkket her. Jeg må nesten gå opp på den ute for å se den. Så her har den. Ser du den? Her er det heller ikke noe. Den tømmer vi og tar ned sånn som vi har gjort med de andre. Så har vi to stykker litt lenger bort her. Så gi oss ikke. Det kan jo, vi kan jo få uttelling siste dagen av jakta også. Det er deilig her inne nå, for at sola har kommet fram. Men det er hardt og fint å gå da. Som dere ser så prøver jeg å følge mine gamle trugespor. Jeg hadde fellet oppi her sist, som ikke ga noe uttelling. Den tok jeg ned forrige gang. Men jeg har jo bare sett noen revespor da, hittil. Så da vet vi at det er liv her. Nei, da skal vi runde kollen der borte. Der har vi den nest siste fella. Det er en Belisle 120 med en blomsterpotte som skjermer åta. Sjølspikka greier. Men der på, var vel i november da? I midten av november så tok jeg en mår der. En feit, fin mår. Så skal vi se, så vi ønsker kanskje at det henger en der nå. Det har vært stas. Nei. Vi får komme oss av gårde og kikke. Ja, da runder vi kollen her. Så skal den fella være bak det treet der. Skal vi se da. Nei. Her er det ikke noe. Nei, men du. Da går vi bare videre. Jeg plukker ned, og så går vi til siste mann. Så får vi krysse fingrene på om det henger noe der. Du, jeg lar alltid stokkene stå igjen her på stammen, sånn at jeg vet neste år antageligvis hvor jeg har fått mår. Jeg kan også merke det på GPS-en, men jeg synes det er veldig greit å gjøre det. La stokken stå her, da bruker jeg den om igjen da, neste år, neste sesong. Og her fikk jeg mår sist, i den fella her. Så da blir den stående, skal jeg prøve å sette opp en her helt til begynnelsen av sesongen. Så, ja men da, du, oi oi oi, vi har en fell igjen. Bli med. Ja, det terrenget jeg går i nå er ganske utfordrende på våren, sommeren og høsten. Mye trær som falt ned. Mange busker og dumper og storsteiner og sånn som du må passere. Så det er, men nå er jo denne leiken å gå over på skaraen her, ned mot den siste fella. Det er ikke så lett å se disse fellene mine på avstand også. Det er det ikke. Så den skal jo være nede her et eller annet sted. Ja. Og det er den. Men den er tom. Helt tom. Ikke noe dyr som henger der heller. Nei, vi får gå bort den. Ja, ja, men du, da sier vi at mårsesongen 23-24 er nå over. Fasiten ble 3 mår. Det er ikke så dårlig. Det er bra, ja. Og også har jeg fått et antall mink. Men vår jaktsesong og opplevelser og sånne ting, og friluftsliv, det er ikke over. Nå begynner en annen periode.
Minksesongen, den pågår jo. Dykking blir noe motsykkelkjøring, noe fisking. Ai, ja, ja, det bare å følge med. Så klikk tommelen opp. Og så må jeg si det, tusen takk for at dere har vært med på tur. Nå gjennom hele denne harde sesongen. Det setter jeg stor pris på. Og håper at dere også setter pris på disse videoene mine. Det litt amatørmisse, men bær over med det. Så jeg en amatør. Så dette gjør jeg bare for at det moro. Så, nei, men du, vi sier det. Vi stopper her, og så tar vi, jeg tror det blir fisking eller dykking nå i påsken. Så gjerne følg med videre. Takk for året, folkens. Så ses vi plutselig igjen. Ha det bra.